Hvis du vil at de skal vinne, så budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting! Hola amigos, ¿qué tal? Ja, det er onsdag 19. august. Det er jo et nydelig vær. Sånn under normale omstendigheter så hadde vi jo vært på tur med Goldie. Så står rett bak meg nå. Men det er ikke normale omstendigheter. Vi er på vei til å redde en bar. Det er det vi skal gjøre i dag. Det er selvfølgelig litt vanskelig å filme noe, finne noe spennende å filme på en sånn tur da. Men jeg kan jo prøve å gjøre det beste ut av det. Ikke så mye å si om denne bydelen her som jeg ikke har sagt før. Det er i hvert fall kan observere at hålet i veggenbutikken har åpnet. De fikk nettopp en vareleveranse, så de har faktisk klart seg under koronakrisen. Men de har jo redusert da. Nå har de kun åpent på kveldene. Så det gjør jo den butikken litt uinteressant for oss. Så brukte han som nødbutikk om morgenen. Det er en veldig behagelig temperatur. Det ligger rundt 30 grader. Det skal ikke bli mer enn 32 maks i dag, så det er vel bra hele dagen, tenker jeg. Midt i rundkjøringen ligger jo akvaduktbaren. Men jeg vil si at der går det ikke an å sitte uten maske. For der går det jo folk forbi hele veien. Det var ikke den baren jeg hadde tenkt på. Lanzo, un tubito, una jarra y te pongo. A mí no voy a entrar. Un tercio. Gracias. Ja, akveduktbåren må jo også overleve. Jeg synes det er kanskje litt tett oppi mye folk her, men sannsynligvis så går det vel bra. Gracias. Da fikk vi tarpa også her, så det ser jo bra ut. Satser på det. Skål for en forhåpentligvis ok opplevelse. Folk som går rundt oss bruker jo masker, så det går nok bra. Og så er det også veldig lite smitte i regionen her da, i Estremadura. Det er ikke rapportert noe i Mérida på aldri så lang tid faktisk. Nærmest det som jeg har sagt i Don Benito og i Almendralejr. Det er ganske rart å sitte her og se på den nye utsikten etter de rev huset. Det har blitt mye bedre. Rett og slett svært mye bedre har det blitt. Ja. Her er det jo kø for å komme inn i tobaksbutikken da. Og folk parkerer jo som vanlig i rundkjøringen. Hvorfor de holder på med ting med oss? Det er ikke folk som har stått av huset og oppført seg for. Hørte du han som ble tatt av politiet? Flere hadde rundt politiet. Men politiet kom til å vise at han var en mannlig strikker som nesten var vært på Torsland. Akkurat nå, selv om vi ikke har parkert noen i rundkjøringen, så kan vi more oss over og se arbeidere som har begynt å gjøre om
Mercado de Barrio og en del av andre her av bygningsmassen til turistleiligheter. For så vidt dårlig timing, men jeg går ut ifra at I den grad du kan si at det noe som kan kalles for turisme I mer I dag, så vil det vel komme tilbake. Så kanskje de til og med får et form på fontenen til slutt. Her lå jo Mirakeltannlegen tidligere, men jeg tror det også skal bli til turistleiligheter. Han har fått seg et nytt kontor I sentrum. Ungen ble født som bare var en fotballkatt. Hun dreier ikke ungen og spiser. Hun vet ikke om det kommer til å bli ungen. Men unnskyld skal du ta det til. Men jeg fikk aldri en fotballskatt. Ja, det ser ut som Skal vi ta oss og spørre om hun vegetarianer? Du vegetarianer, hun? Jeg synes hun skulle bli vegetarianer. Kanskje du kommer litt mer med sånn for ansikt til det også? Ja. Det sånn du ikke liker det. Spillende som ikke vegetarianer ikke med på gaming. Det for global oppvarmning. Du for global oppvarmning? Nei, det for mer av det greiene der. Det må jo ha fett han liker, da. Så det jo sopp. En hund som spiser sopp. Ok. Og det var lever, ja. Det var lever, selvfølgelig. Hunde og hunde lever for lever. Jeg bare se hvordan han kikker på mer av lever nå. Skal vi gi han litt øl og sånn? Ja, du må gi han mer lever. Da skal vi ha litt øl. Hunder lever for lever, så gi han mer lever. Hvis du tar noe på fanget, skal vi helle øl I kjesten på henne. Har du ikke vært noe sånn? Den hunden har klær på seg. Så jeg tror ikke vi kan adaptere den helt på den måten. Nei, jeg gir hunden mer lever. Vi lever. Wenche Myhre sang det. Kanskje vi skal høre den? Det litt interessant. Wenche Myhre. Men jeg lurer på en balanse I livet igjen. For tenk på Arvid Måse Kleveland. Stendig raskt. Wenche Myhre, veldig kjærlig. Den snakker Wenche Myhre. Ja, så hun synger om at hun sang for livet skal vi slåss. Nettopp ikke sant. Så lenge det går blod igjennom oss. Så har vi egentlig det samme Wenche Myhre hele livet. Ja, ja, så Wenche Myhre jo noe helt annet enn Åse Kleveland. Åse Kleveland vil kneble ytringsfriheten, men Wenche Myhre vil at vi skal slåss for ytringsfriheten så lenge det går blod igjennom oss. Akveduktbaren en veldig bra bar, det ikke noe annet å si om det. Men nå skal vi bort og redde noen som trenger det mer. Barabadias. Se her, det flotte huset som ikke der. Vi kan ikke ta noe bedre bilde av det flotte huset som ikke der enn akkurat dette. Hør Abadias-byden. Byens beste apotek, kanskje? I hvert fall med en særdeles koselige, gamle innehaverinne. Og så ser vi I det fjerne Casa Flores. De har null besøkende, så vet jeg kan si. Men det ikke så løye, for de har jo ikke lenger et kruskamp på øl. De har sviktet oss. De har begynt med sånne streia-greier.
så de kan ikke forvente at vi skal støtte dem da. På en måte så er jeg ikke så enormt bekymret for akveduktbaren. Jeg tror den baren har en mulighet til å kunne klare seg for seg selv uansett. Men Abelias, de to flittige ungdommene som startet bar etter forrige finanskrise, kan de klare seg? Vi skal se om vi kan hjelpe dem litt. Og håpe det. Håpe det. Det er en del rare firmaer her. Så jeg ikke akkurat vet hvor aktiv jeg er. Ikke sant når du ser at posten ligger der. Og ja. Jeg trenger vel ikke si mer. Kikkeriki. De har et utsalgssted her. Skal være åpent av og til, så dere så på skiltet. Jeg vet ikke hva som er hverken av eller til, for de har ikke gjort det på enormt lange tid. Ja, altså, jeg må jo bare tilstå en ting. At jeg synes også det er sinnssykt stress å gå med maske. Det er ikke derfor jeg gjør det. Jeg gjør det for at jeg ikke skal smitte deg med min mulige korona. Er ikke jeg snille da? Der oppe ser dere bare pest og røkker. Og de kunne sikkert vært interessante nok, de har god mat. Men de har borer som står sånn enormt nær der folk går. Denne greia her, den er stengt allerede. I hvert fall ikke åpen nå. Er det ikke åpent? Nei, det er ikke åpent nå. Så alle bordene har de dratt inn og sånt. Ja, ja, her ja. På Kar Abadias, ja. Jeg tenkte på de nye. De med den der ekle fargen. Åh, men nå kom jeg sånn, nei. Se her, jeg kommer jo helt inn til kloss. Kloss inn til fortauet her da. Ja, jeg får sitte med siden av Sigurd og jeg, da. Sånn. Jeg kan jo ikke sitte så kloss inn til fortauet. Nå han var på vei til treet, så begynte han å sparke og slå. Det var de skallene. De ser en skikkelig skalle på den makten i svingene. Det er for det gjelder som treffer. For det er så veldig at du trenger akkurat på spissen. Yes. Mm. Hvis du trenger på spissen rett til plassen, så merker du ikke noe særlig selv, men de andre ligger bare. Nei, så la meg skåle for at bare Abadias også overlever. Se på den, se på den. Men la oss ta helen. La oss to skåle sammen. Skål for oss. Det som kanskje er verdt å rapportere, det er at selv om bartenderen synes det er veldig tragisk, så har de ikke nok folk. De har ikke råd til å lønne ekstra ansatte. Så det betyr at de er nødt for å stenge nå noen timer i siesta. Det er jo veldig synd. Nei, nei. Vi har jo oppi der da pestorer. Lida og Eipel. De har ikke siesta. Men de har trange borer. Nei. Vi får se hva vi tør. Akkurat nå som vi holder på å
forlater Balas Abadias etter å ha gitt de en relativt brukende omsetning. Jeg vet ikke, jeg. Det er ikke vits å trekke dette her ut til Bergensbanen lengde. Eller sommerbilen. Å nei, nei, vi kan ikke lage det like kjedelig som sommerbilen. Hva var det du sa? Hurtigruta minutt for minutt? Nei, ærlig talt. Nei, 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 nei. Jeg tror vi bare slutter her nå. Så lenge det går blod gjennom oss, så slutter vi her nå. Slåss så länge det går blod igenom oss. Vi är som en lillebror som vill gömma sig hos mor. Vi lever. Vi som hör med till dem som vill sticka hodet fram. Vi lever. Om vi blir terroriserat, undertryckt och torturerat. Vi lever. Om vi kryper eller går, om vi är förtappade får. Vi lever. För livet ska vi slåss så länge det går blod igenom oss. Noen stupte för en sak, minnesteinen står där rak.
Extremadura, dime qué tiene, que al conocerte me enamoré de ti. Serán tus campos, será tu cielo, será tu pueblo bonito que yo vi. O es el cariño que hay en tu gente y que con ellos yo compartí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Quiero tu río, tus encinares y las praderas que hay en tu valle. Flor del cerezo son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Extremadura, si en algún sitio alguien te nombra hablándome de ti, igual que un beso que me perfuma y me acaricia, siento dentro de mí. Y en este instante solo deseo al recordarte volver a ti. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Quiero tu río, tus encinares y las praderas que hay en tu valle. Flor del cerezo son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. If you don't have any art, you're pretty much lost.